Dette er fredag 15. september, og det er så mye som renner inn at vi føler at vi nærmest blir skylt vekk. Historien om Erna som desavuerer sin egen mann for åpen scene har vel knapt vært sett maken til i norsk nyere historie. Jeg har da skrevet at jeg tar av meg hatten for Erna for at hun tar tyren ved hornene, selv om den tyren er hennes egen mann. Fordi hun har altså sovet ved siden av en som har forrådt henne hver eneste dag i 8 år. Og det har jo Sindre Finnes visst, at han bedro sin egen kone, statsministeren. Og da hadde ikke Erna noe valg. Hvis hun skulle bevare sin integritet, så måtte hun gjøre Sindre æresløs. Og det kostet. Jeg er ikke sikker på om Jonas eller Jens hadde hatt samme guts som Erna viste. Det er veldig noe rart i vår tid at det er menn, at det er kvinnene som har, unnskyld uttrykket, baller. Fordi det er samme fenomen i Danmark. Mette Frederiksen er langt mer brutal enn sine mannlige motparter. Enten det er hennes egne statsråder, eller den borgerlige, den blå blokk. Og det er noe særegent for vår tid. Men hvis vi løfter blikket litt, så er jo historien om Sindres aksjehandler bare siste ledd i en kjede med saker. Og i denne kjeden så finner vi ikke bare Anniken Huitfeldts ektemann og en hel rekke stortingspolitikere. Vi finner også Hunter Biden og Biden-familien. Og store deler av eliten i Washington. Dette er historien om korrumperingen og forråtnelsen i den vestlige eliten. De har rett og slett blitt smittet av korrupsjonen i det globale sør, som det kalles. Hvor korrupsjon på øverste nivå er helt vanlig. Og ved å gjøre forretninger med disse landene, så har vestlig elite også vinket farvel til sin egen befolkning og gått inn for å berike seg selv. Enkelt forklart. De har sendt ut arbeidsplasser, teknologi, og i Bidens tilfelle enda verre, de har solgt ut landet de er satt til å forvalte. Biden er en kompromittert president, det blir stadig tydeligere. Han har solgt seg til Kina. Han har handlet med Russland og Romania og Ukraina for penger, men han har solgt seg til Kina. Kineserne kaller dette elite capture. Altså, du klarer å få fingeren, kroken, i familien til en prominent politiker. Og når dette er da landets visepresident, så er det klart at da har de gjort en storfangst. Og mediene har jo hittil dekket over for Biden, også når det gjelder hans Kina-politikk. De har prøvd å late som om Biden er tøff mot Kina, men det er han overhodet ikke. Han sa det så sent som da han besøkte Hanoi,
sist søndag. At jeg er ikke her for å contain, for å demme opp mot Kina. Så alt snakk om at Biden er tøff og setter ned foten er bare... Det er munnsvei, det er et røykslør for at vi skal tro at han er karakterfast. Det stikk motsatte er jo tilfelle. I går kom da anklagene mot Hunter for ulovlig våpentilegnelse. Det er 3 tiltaler som kan gi flere års fengsel. Bare det at han er det første barnet til en sittende president som blir tiltalt for kriminelle forhold, er historisk. Og selvfølgelig kaster det lange skygger over Biden selv, som da har alltid skamrost Hunter og sagt han er det smarteste mennesket han vet. Og Joe, pappa Joe, lurer nok på, er det de samme kreftene som satte meg i Det hvite hus som nå er ute etter å ødelegge oss? For det tror jeg det er. Det er den dype staten som slipper Biden fordi han ikke hører, og fordi han er unyttig. De vet jo ikke helt hvordan dette vil utspille seg. For nå er det en riksrettsgranskning, og det kan komme mange lik på bordet. I går så hadde Lara Logan premiere på første del av filmen om Matthew Pernow. Han er av italiensk avstamning, bor i en liten by. Han var opprinnelig Bernie Sanders-velger, men svingte over til Trump og var i Washington 6. januar. Han gjorde ikke noe galt, men han var innom. Og det du ser i denne filmen er Antifa. Det var de som forklett som Trump-supportere, var de som startet med volden for å slå seg inn og mot politiet. Men de er ikke blitt tiltalt. Tvert imot, forsvarerne får ikke lov å legge frem materiale som avslører hvem de er. For mange av dem var jo også føderale agenter. Og dette her kommer sannheten for en dag. Og amerikanerne har skjønt, som jeg har sagt, har skjønt tegninga. Disse, mens mediene er veldig flinke til å påpeke at spesialetterforsker David Weiss er innsatt av Trump, så sier de jo ingenting om hvem aktor og dommere i 6. januar-saken er. Det er nesten ingen oppmerksomhet. Jo, altså det er kommer. Dommene kommer, men da med et sånt selvfornøyd glis. Ha-ha, Proud Boys, 22 år. Det har de fortjent. Ingen spørsmål ved rettssikkerheten. Ingen spørsmål ved rimeligheten av sånn som Enrique Tarrio, leder av Proud Boys. Han fikk altså 22 år. Selv om han ikke var i Washington på 6. januar. Selv ikke hadde dette vært i Russland, så ville jo mediene sagt at det var en vanvittig straff mot en politisk motstander. Men når det gjelder, fordi det er Biden og USA, så er det heller det motsatte. Det er skadefryd. Og Julie Kelly sier det rett ut. De er sadister. Og det er veldig farlig å lefle med sadister. For det kan også komme hit.
De klarer ikke kontrollere fortellingen. Ikke om Bidens korrupsjon, men heller ikke om den norske elitens. Og det er helt utrolig at dette har skjedd på bare noen få uker. Først Anniken Huitfeldt, akkurat samme problemstilling. Han utnyttet sin posisjon som hennes følge, reisefølge, og nå Sindre Finnes. Og det er de store linjene vi skal være opptatt av. Fordi korrupsjonen er systemisk, som det heter. Det er så mye av det at man ser at det er en del av måten det opereres på. Og hva skal folk tro? Her har vi da fått en sjokkterapi i løpet av bare en uke, fordi INPs brakseire ved valget var sjokkterapi. Det samme var jo APs fall og Rødts fall. Men altså at det faktisk var en motstrøm og et alternativ denne gangen, gjør at kommunevalget i 2023 blir historisk. Så får vi se om det er et blaff. Men jeg tror egentlig ikke det, fordi dette er noen dype strømninger som har bygget seg opp over lang tid. Og norske medier er da veldig sårbare. For de værer jo blod. De vil gjerne ta med Erna, og det vet jo Erna. En ting er å ta med Arbeiderpartiet, men nå er det ikke så mye igjen å ta med der. Men derimot Erna, som symboliserer de rike, hun går de gjerne løs på. Og hun leser selvfølgelig spillet veldig godt og vet at hun må hive Sindre under bussen. Som fortjent. Men det de ikke vil se, de norske mediene, er jo linjene til USA. De vil ikke se det dokumentslesere vet, at dette er et uttrykk for korrupsjonskulturen som har fulgt i kjølvannet på globaliseringen. Og vi ser bare toppen av isfjellet. Så derfor så følger jo vi med på kokainbeslag i Rotterdam og eierskap i europeiske vestlige havner på kinesiske hender, fordi det er del av samme historien. Fentanylen flyter inn i USA og tar livet av 100 000 amerikanere hvert år. Og kriminelle, de samarbeider med kartellene i Mexico. Dette er multinasjonale konsern. Det er ikke bander i Mexico. Men der hvor det eksisterer organisert kriminalitet, får kartellene en sjanse til å få innpass nasjonalt, slik som i Sverige. Og det var veldig betimelig det den saken vi la ut, at disse 14-15-åringene som begår drap i Sverige, minner jo om barnesoldater. Fyller samme funksjon, eller jeg vil heller si enda mer relevant, er de såkalte sicario i Colombia og Venezuela. Det er sånne guttunger som dreper for noen få tusen. Der er det to veldig gode filmer med Guillermo del Toro, han liker jeg veldig godt, og Josh Brolin. Filmen heter Sicario, og den er altså del 1 og 2. I hvert fall en av dem ligger ute på nett. Og det
Det er virkeligheten i dagens USA og Mexico, fordi de har visket ut grensen. Biden har overgitt USA også til kartellene og Mexico, som er klar over at USA faller som en moden frukt, og alle disse ulovlige innvandrerne, de er melkekuer både for kartellene og meksikanske myndigheter. Det er altså en snakk om en invasjon og en kolonisering. Og så kan du se på Ursula von der Leyen, som jeg så på i går, på hennes tale. Hun er skremmende. Hun med hennes pedantiske hår og perfeksjonisme, så er hun som en... Hun er leder av en stor corporation. Hun er Chief Executive Officer for EU. Dette er ingen vanlig politisk union. Dette er en corporate. Du har corporate America, og nå har du fått corporate EU. Så det er det nye Europa. Det er å bli en corporate struktur, akkurat som i Amerika. Og det er da i symbiose med de store internasjonale selskapene. Og da er vi fremme ved lille Skandinavia. For jeg hørte en debatt i går på Sveriges Radio, hvor et tidligere medlem av sentralbanken der sa at Sverige har tapt innflytelse de senere år, fordi Sverige ikke er med i eurozonen. Så, og nå går toget, så nå må Sverige se og hive seg på. Og da tenkte jeg, det er jo akkurat samme politikk som Støre forfølger, at han skal skape et så stort etterslep gjennom den svake kronen, at befolkningen til slutt får et tilbud de ikke klarer å si nei til. Og det handler om energi og valuta. Hvis vi går inn, vi vil få en deal. I dag var det et forslag fra SINTEF-forskere om at det skulle bygges langt flere utenlandskabler. Og mediene lander bokseslag mot hodet til publikum, så de er helt fortumlet. Og de vil ikke forstå hva som har skjedd før det er for sent. Vår suverenitet er allerede mer eller mindre avstått. Men det gjelder å lukke oss inne i et system vi ikke kan bryte ut av. Og dette er et veldig mørkt system. Det er nok å se på Frankrike og hvordan dommerne der er på parti med voldsmenn som begår ugjerninger som nesten ikke kan beskrives. Og de arresterer og vil dømme de som protesterer. Dette er en veldig farlig tid for Europa og for USA. Vi må holde tunga rett i munnen, og så må vi snakke sant. Og vi må fremfor alt se sammenhengene. Fordi de som styrer, de er klar over hvilke knapper de trykker på, og retningen. De har styrer etter et kart som de overhovedet ikke deler med dere. Dette er altså, når Tyskland er i førerrollen, så er det stormannsgalskap satt i system.
Og når Ursula slår over på tysk, så hører du på, det høres ut som hun spiser småstein, så hører du om, og hun begynner å snakke om the call of history, og at Europa skal skrive sin egen skjebne. Det lyder ikke så ille på engelsk, men når du får det på tysk, så får det en mye, nå snur vi av hele, så får du en mye dystrere klangbunn, for da snakker man om Schicksal, skjebne. Og det var også visse andre som snakket om skjebne på den måten. Men, og det er et trekk ved Ursula, totalt blottet for selvinnsikt og selvkritikk. Hun står der og spankulerer nærmest på de høye hælene midt i EU-parlamentet, og er triumferende. Det mangler bare en seierskrans over hodet på henne. Men vi vet at dette, det er ikke Europa, det er ikke det Europa vi vil ha, og det er ikke det europeiske Europa. Dette er et imperium, og vi liker ikke imperier. Si som Rolf Jacobsen, det er så bratt her at vi har ikke lært å bøye nakken. Det var dagens tekst, og jeg må si det er spennende tider. Nå går det, er det egentlig døgnet rundt. USA på natta, og så kommer faktisk også norsk politikk inn og byr på samme drama. Og det er samme tema, nemlig elitens korrupsjon. Denne sammenhengen får du bare i Dokument. Da takker jeg for meg i dag. Og så ber jeg dere huske på Runes velmente råd. 10 kroner for podden hvis dere er fornøyd. 13629. Så ønsker jeg dere en god fredag kveld. Takk for nå.